Lise Belte er Bergens Roklubb 11. Fortsatt en halv lengde mellom Sverre og Harald. Tre kvart lengde, en lengde. Det er en lengdes forskjell mellom Sverre og Harald. Sverre leder på Harald, som igjen har halvannen lengde ned til Sandefjord med Markus Christensen. Markus Christensen sitter fint og ror, men det spørs om han greier å nå opp. Da må han ha et taktomslag i hvert fall. Så er det Sødal som kjemper med Fana Roklubb Thomas Elholm. Og de ror omtrent helt på linje. Cirka halvannen lengde bak Markus Christensen. Nå er det blitt klart vann mellom Sverre Harald. Det nærmer seg 500 meter igjen. Det er ikke mye imellom, men det er en halvannen meters klart vann. Og jeg tror neppe Sverre gir fra seg det her. Han ser Sursa, ser at han passerer 500 om to tak. Han passerer 500 meter der igjen, og der passerer Harald, og der passerer Markus. Så det er Elholm som er oppe der, og så Sødal der. Og så er det Bergen som har 2-3 tak igjen før han passerer 1500 meter, og der. Over til måltårn. Single har ca. 100 meter igjen, og det er brødrene Vinje fra Kristiania, Sverre Vinje, som har føringen. Han har en 2-3 lengder ned til sin bror Harald Vinje. Da er det Sandefjord-Roklubb, Markus Christensen, som truer Harald Vinje med andreplassen, men det blir Harald Vinje, er nummer to. Markus Christensen, Sandefjord nummer 3. Det er litt å følge Fana, to Fana-båter. Til slutt Bergens Roklubb, start nummer 11, det er da Tor Helle.